Denne anordningen finnes det kun en av i verden. Vi prøvde å finne tak i leverandører og sånne type systemer. Vi letet og vi forespurte mange havner om de visste om det var mulig å få tak i dette. Og når vi da ikke fikk tak i noe annet enn et litt enkelt tegningsgrunnlag, så gikk vi til Marine Aluminium og utfordret dem på et såkalt FoU-samarbeid, at vi skulle drive litt forskning og utvikling og sammen designe et sånt system. Veldig kort fortalt så har vi sammen med Marine Aluminium utviklet en prototype av et system som gjør at vi har, når vi skal stue og håndtere fryse- og kjølekonteinere, så har vi bedre sikkerhet. Arbeidet går mer effektivt. Vi kan stue flere i høyden, vi kan stue de tettere. Sånn at her har vi lagt et system da, som ivaretar en del behov som vi har hatt, men som der ikke har funnet en standard løsning på før nå Marine Aluminium har lagt den. Det skal gi økt effektivitet og innsparing. Den største konkurranseevnen her, det er tidsbesparelse. Det er effektive systemer som er fleksible. Hvis vi ønsker å koble ifra dette og bruke areal en periode til noe annet, så er det å løsne på noen få anordninger som gjør at vi da kan løfte dette effektivt vekk med en trøkk. Så det er et veldig sånn enkelt og fleksibelt system. Det er antatt at når en skal kontrollere dette, eller koble til eller koble fra, vil kunne spare ca. 2 minutter per kontroll eller per fra- eller tilkobling. Og når det da i tillegg er langt sikrere, du står på et skikkelig system og ikke på en måte står i en gardintrapp eller i en stie som er et alternativ, så er det klart at her er det veldig mange positive sider med dette produktet. Ved terminalen på Husøy skal det bygges 10 lignende tårn. Målet er imidlertid at andre havner skal ta systemet i bruk. Vi har veldig tro på at når vi får markedsført dette litt, så kan det bli aktuelt andre plasser. For plass er jo alltid et problem, og dette er jo et produkt som da løser det i forhold til reefer-containere i alle fall. Hvordan vil du beskrive arbeidet med det? Nei, det har jo vært et godt samarbeid. Vi er jo ganske nærme hverandre, så vi har jo hatt masse møter der vi har skissert alt. For det begynte jo med som en mekano-byggesett, og så endte det opp med noe som er veldig fleksibelt, som kan fraktes med eksisterende materiell, og en kan bruke eksisterende utstyr på terminaler til å flytte dette rundt. Systemene er bygd opp på, det er jo at de er utformet som en 20-fots konteiner, og det kan skipe som en 20-fots konteiner. Det er rimelig å sende konteinerer rundt hele verden. Det er betydelig utbygde systemer som gjør at det er lett å ta dette rundt omkring i verden. Og når det ikke er standardiserte systemer, og i tillegg vårt produkt som har utarbeidet sammen med Marine Aluminium er produsert av aluminium, så vil dette kunne stå i sånne sjønære områder som havner er, og tåler da den belastningen som kommer fra sjøråk og annet, sammenlignet med vanlige systemer som er lagt av stål.